Så er det jo da Paradise. Skal vi hetse Paradise-folka litt? Eller vi kan begynne med de som er bra. Ja, begynn på toppen. Ok, vi kan begynne på toppen. Skal vi ha sånn rangering? Ja. Jeg tror øverst på min Paradise-liste. Skal vi se, jeg må tenke meg om. Ja, nederst er Amir. Ja, for han trakk seg jo. Han ljuger, han trekker seg, det er sånn tull. Jeg synes han en hyggelig fyr og alt det der, men han nådde ikke opp I dette her, for han rett og slett dreit seg ut. Han vel eneste I år som har dritet seg ut, tenker jeg, I Robinson. Du hater jo sånne folk. Hater folk som driter seg ut. Ja. Jeg jo sånn, akkurat veldig sånn fascistisk anlagt. Jeg liker ikke svakhet, da. Nei, du har pene øyne, forresten. Ja, I hvert fall nå som jeg smørt inn med ja. Olje. Nei, så han en sånn person som jeg tenker kanskje at... Kanskje vi burde tatt med en andre. Han tålte jo ikke å være her, men det var jo fordi han en trent mann med en fin kropp, og det går jo til helvete når du vant til å spise 6 ganger om dagen og trene på helsestudio. Så han var ikke helt anlagt for det. Ellers så mye fine folk. Jeg synes Kristin fantastisk. Ja. Jeg så glad for at Kristin og Pop og Dennis, liksom, trioen der, de så fine sammen. Og man big happy family. Ja. Det jo snart I familie hvis Dennis får det som han vil. Han vil jo gifte seg med Kristin, sa han. Ja, jeg tror kanskje Pop vel den som mest av alt vil at de skal gifte seg. Ja, Pop, endelig. Han sa det. Dennis kommer aldri til å finne seg en så bra dame som Kristin, sa han. Og da tenkte jeg, det hadde vært koselig. Det sånn jeg ser for meg at det sånn laid-back gjeng på tur. Mm. Men Silje også, overraskende, hun også har ordentlig ben I nesen og kjempeflink øyeråd og sier det hun mener. Ja, og så fant jeg ut at hun har jobbet på min favorittkafé på Sten og Strøm og servert meg smoothie I lang tid, men den har vært mørk. Og så husker jeg husker smilet hennes, men jeg greide ikke å plassere den. Hun hadde det der gule bleika håret. Ja, litt gult, men la oss si blonde det. Da, blonde det var det. Vi kaller det blont. Vi kaller det blont, ja. For jeg tror sola tok litt av det, og så ble det jo gul-oransje. Men var det god smoothie en ferdig til? Jævlig god smoothie, og utrolig flink. Jeg tenker på sånn dame på en kafé perfekt. Hun dødsbra. Liksom du fikk folk til å føle seg vel og løp bort med smoothien og smilte sånn at du tenkte, jøss, her jeg spesiell. Mm. Så jeg tenkte at selv om smoothien hadde vært litt vond, så hadde jeg antageligvis drikket smoothien til Silje uansett. Men det var de. Dennis jo morsom. Han jo morsom, helt ute. Og så han jo så lik Jack Sparrow, og ble så glad når jeg påpekte det også, så jeg en søt fyr. Og så han ble enda høyere, vet du. Samtidig det kul, fordi at det jo liksom med på leken litt, da. Ja. Og da tenker jeg at det fin gutt. Fin gutt, og jeg vet jo at han en bra gutt når han kommer fra kølla til poppet.